Velkommen til ny video her. Nå prøver vi å være litt mer konsistent med uploads og sånt. Så nå har vi en 6-hull match. Det er matchplay, så om du vinner et hull, så er det en opp. Så får vi se hvordan det går. Spiller fra 56 her på Haga. Blå. Prøv å få noen fine slag. Det er greit. Aron her, foran den bunkeren, som betyr at det er en solid drive. Det er 240 pluss, i hvert fall. Jeg vet ikke helt om jeg fikk med hele ballbanen, men det går fint. Bra slag. Hvor landa den? Ja, det er bare å legge seg flat, Aron. Jeg tror ikke han fikk med mesteparten av slaget mitt her. To slag nå. Ja, to slag som ikke har vært... Ja, det er kritikkverdig filming i hvert fall. Kanskje, vi får se. Nå har vi ikke sett på videoene, men kanskje. Du får gjøre noe master-redigering, altså. Gjør det opp igjen. Bra kontakt. Ja da. Åh, når vi snakker om kritikkverdig filming, tøyer jeg det også. Men ja, den rullet forbi hullet hvertfall. Og så rullet den litt for langt igjen. Men ikke noe du kan gjøre egentlig. Men det er et godt slag. Ikke mer alt for vanskelig, men ligger litt dårlig. Så får vi se. Har ikke alt for mye grin å jobbe med heller. Det er lurt av meg. Forsøk nummer to. Bra på andre forsøk. Sånn er det noe. Fy faen. Er det par? Ja. Som betyr at du har fått hullet da. En opp? Yes. Dårlig fokus. Fokus da. Det er et godt slag. Det er et veldig godt slag. Litt kort. Trillt av. Synd. Helt greit. Oi, den er hard. Den er veldig hard. Gav den åpning der, ass. Ja, du gav den åpning der. Veldig bra. Det er en god putt. Offensiv putt. Vær så god. Bogey. Sånn at den gikk ut. Garve sjanse til å gjøre det til 1-1. Det klarte han ikke. Vær så god. Bra slag, Aron. Gå, gå. Ok, så
Vi tenker å filme en match hvor vi, jeg og Aron, alltid spiller enten 6 eller 9 hull. Og hvor det alltid er matchplay da. Hull for hull. Så kårer vi en vinner hver gang. Om det blir uavgjort, så tar vi enten en chip-off eller et playoff-hull. Og så håper vi at dere liker det, at det er litt sånn, kanskje det er litt sånn heying på de forskjellige. La oss se hvem dere heier på i the comments down below. Det er ikke et valg. Nei, det er faktisk ikke et valg. Det er obligatorisk at dere, hvis dere ser på, så burde dere subscribe også. Eller må subscribe. Opp og ned for birdie, rett i for eagle. Mulig chip toput for par også. De greiene her er utrolig raske, så ja, den holdt seg akkurat ikke. Aron her, 2 meter unna green på driven. Dette er for eagle, men satser nok på en up and down for birdie. Flaks at det er harde griner. Ellers hadde det ikke vært en optimal chip. Arve, ganske mye grinn å jobbe med. Ganske grei chip. Det er godt gjort. Bra. Aron, for birdie. Gå i da. Synd, vær så god. Fade, du sier høyre. Tror den skal ligge helt ok. Det er ganske bra drive. Aron ligger her. Ikke noe særlig god lie. Han får bare prøve å hacke den her ut. Nede jo. Jeg har putt jo på ferdig bål også. Godt gjort egentlig. Det er vått også nå. Og det spretter. Veldig bra. Litt heldig verden. Jeg tar det. Jeg ligger i bunkeren her. Prøver å få et comeback. Sånn. Akkurat nå så er ikke golfgamet mitt helt på topp. Jeg har vært skadet i lysken. Jeg er fortsatt på vei tilbake, så jeg har liksom fokusert på rehabilitering og hvile i stedet for å liksom være ute på golfbanen. Det er unnskyldninger her, men jeg må bare, det er derfor jeg putter dårlig, ok? Det er godt gjort. Det er veldig synd. Ja, det er veldig godt gjort. Det er en bra slag. Viktig slash vanskelig putt. Han er egentlig ganske god på distansen her, så får vi se hva han kan få til nå. Viktig. God drive. Veldig god drive. Bra rom. Four! Det gikk ikke sånn alt for gærent her, men må nok bare legges opp. Men hvis den andre bunkeren. Aron med en maskin av en drive. Kanskje lengst han har vært. Er det? På det hullet her? Ja, på det hullet her.
Lett. Gjerne, ja da, jeg liker, I like to play. Spesielt siden jeg ligger under. Rett fram, som betyr litt til venstre for flagget, men jeg tror den ligger ganske bra, ass. Hva slager han? Jeg hater det, ass. Det var alt for bra slag. Jeg trodde ikke du skulle klare det. Altså, jeg har nettopp kjøpt ny kølle, og hvis du går på kamerarullen min, eller går på YouTube min nå, ja. Det siste du ser, ja. Er at du gir deg tree irons. Faen, ass. Ja, det er viktig. Man kan lære seg mange ting på YouTube, faktisk. Ja, veldig, veldig. Hello, darkness, my old friend. Det er en dag i dag. Kom litt inn. Jeg hater Aron også helt enda mer. Han slår slaget sitt dritbra. Han ligger mellom de to bunkerne. Og han er to slag foran meg, ja. Altså, ja. Dette blir spennende. Den tror jeg må sitte. Åh, det er bra for meg. Den er litt lang, ja. Åh, fy faen. Oh my days, jeg hater. Oh my days. Hva skal jeg gjøre med det der? Det betyr at jeg har tapt hullet? Du har tapt hullet. Tre opp nå. Spiller ganske... Jeg har aldri spilt så bra helt sikkert! Ikke hør på han. Ja, tre opp nå, så er det fire hull igjen. Så et likt, så kan vi jo... Kan jeg ikke tape hvertfall. Så ja. Deil. Høyre. Litt mye høyre. Så du... Det er sånn en liten bit. Jeg vet ikke om... Så dere hadde Aron... Prøvde å skjule for sola for å se bedre på det slaget her. Men som dere ser på himmelen, det er ikke noe sol. Altså, vi spiller basically i mørket. Ja, det var på månen. Ja, det var på månen. Men nei, for en hvit her da. Wow. Vi fant Aron sin ball her. Ikke så all verden av... 115 meter. Av live, men han har 115 meter. Som betyr... Ja, det er litt flere lie, så... Det blir spennende å se. Det er mørkt nå, altså. Mørkt og kaldt, men... Hva er de klarer det her? Er den lang nok? Kanskje, vi får se. Skal han ganske greit chip. Aron ble litt short som vi trodde. Chip og par. Det må gå. Åh, fin spredt. Ja. Vanskelig putt, men er makeable. Arve her, masse grin å jobbe med. Jeg vet ikke hva den leier hans er, men... Skal komme i nærheten av min den her. Må nesten sette den her for å legge press på meg. Flinchen er veldig vanskelig å lese nå. Arve nå for bogey. Bra putt. Ok, Aron. Det er en putt.
en putt som man setter veldig fint, som litt meningsløs, for her gir jeg matchen til Aron. Gratulerer, det begynner å bli mørkt, vi rekker ikke resten, og jeg kan ikke ta igjen dessverre, så Aron spilte kanskje en av sine livsbeste runder. Til nå da, altså vi har ikke spilt en hel runde, så, men gratulerer Aron. Jeg skal komme sterkere tilbake. En opp. Ok, så nå er vi ferdig med match. Aron, clinchet debutveien. Yes. Jeg, veldig rysten. Ikke så veldig fornøyd med spillet mitt i dag, men jeg lover å komme sterkere tilbake. Aron spilte veldig bra i dag. Ja, spilte ganske bra. Konsistent, så det blir kanskje litt hull, hvor vi ikke klarer å liksom filme nok videoer for dere, men vi prøver så godt vi kan. Vi snakkes. Ha det. Ha det.